altså jeg fikk ideen for mange år siden, men jeg har på en måte aldri hatt motivasjonen til å sette meg ned og begynne å lage filmen før vi hadde julekalender oppgave på filmskolen, hvor vi skulle lage inn ett minutt hver. Og hvor jeg da endelig fikk satt meg ned og begynt å leke med disse color barsa og tonesa. Ved siden av å legge den ut på julekalenderen, så la jeg den ut på Vimeo-siden min. Hvor den ganske fort ble snappet opp og fikk relativt høyt seertall. Vimeo er jo en sånn videotjeneste på lik linje med YouTube, bortsett fra at man bare laster opp ting man har laget selv. Hvilket gjør det til en slags arena for videokunstnere og hobbyanimatører og amatørfilmskapere. Til å legge ut sine filmer, og hvor man da får kommentarer og blir anbefalt, og man kan på en måte kategorisere filmene, sånn at det er lett å finne filmer man selv liker. Jeg la den ut den 15. desember, og mellom den 15. desember og 16. desember så hadde jeg ingen seere, ikke en eneste som så den. Og så var det da til slutt en som så den, som tilfeldigvis var da han som heter Blake Whiteman, eller Whitman, som er på en måte Vimeo-grunnleggeren. Jeg tror ikke han var den første av alle, men han var en av de aller første, og i det han la den til sin channel, som det heter, så da husker jeg ikke nøyaktig tallet, men jeg tror det var noe sånt som 2000 som så den de neste timene etter at han la den til der. Og etter det så lå den jevnt på litt over 1000 daglig. Nå har 125.000 sett den. Hvordan føles det? Nei, men det føles jo veldig bra, selvfølgelig. Det er jo sikkert den filmen jeg har brukt minst tid på å lage, og den som er sett av desidert flest. Men det er jo egentlig ikke veldig mye i internetsammenheng. Hvis du skal være en ordentlig internetsuksess, så skal du på en måte ha 30-40 millioner seere. Det er jo flere norske filmskapere, hobbyfilmskapere, først og fremst. Og det er jo kanskje det som er litt synd da, at det først og fremst er hobbyfilmskaperne som bruker dette her. Som for eksempel Lasse Gjertsen, som for 3 år siden, tror jeg, hadde denne store suksessen med sin piano- og trommefilm. Men altså, som filmskolestudent så må jeg jo si at jeg skulle ønske at det var flere filmskapere som brukte Vimeo for å teste ting og få distribuert det, og at folk faktisk ser det. Og jeg vet at i utlandet så er det mange som er mye flinkere til det. Blant annet Martin Detura, som er en musikkvideoregissør, laget blant annet for Røyksopp og Car Park North og flere andre utrolig fine musikkvideoer. Som han da har lagt ut på Vimeo og høster veldig mye tilbakemeldinger på. Og jeg tror at det er en veldig fin måte å komme i kontakt med et sånn internasjonalt nettfilmmiljø. Da. Den har jo først og fremst blitt en hit blant folk som jobber med TV og media. Da. Som på en måte sannsynligvis har sittet og sett på denne color barn dag ut i dag inn, og kanskje endelig fikk brøt den ut av den monotone hverdagen. Så vidt jeg har forstått, så er det ganske mange som har brukt den som en alternativ color bar, da. Jeg tror jo at jeg for det første kommer til å prøve å lage den typen filmer igjen, altså ikke nødvendigvis bars and tones som animasjon, men sånne veldig enkle og greie filmer. Jeg har sett veldig mye her i dag som jeg tenker at hadde vært helt ypperlig å legge ut, og det er sikkert flere av de som også har lagt ut på Vimeo. Og da kan man også, for eksempel, hvis man er et større prosjekt og skal lage en novellefilm eller spillefilm eller noe i den størrelse, så kan man også for eksempel lage piloter, eller man kan lage mindre scener som man da kan legge ut og få teste, hvis det for eksempel er visuelle uttrykk man vil prøve ut eller noe sånt da. Det er jo en viss type kortfilm som egner seg bedre på Vimeo enn på festival, og vice versa. Det er jo først og fremst de visuelt sterke og kanskje ikke de mest narrative filmene som egner seg på nettet. Man må jo på en måte, det må være veldig, veldig fengende. Man må liksom, bli fanget og dratt inn i filmen veldig fort, fordi ellers så bare går man videre til neste film. Til forskjell for kortfilmfestivaler, hvor man da
og det er tvunget til å se film etter film. Så det blir jo på en måte en litt annen måte å lage film på, å lage kortfilm på. Så jeg vet ikke om det, jeg vet ikke om det vil erstatte festivaler, det tviler jeg veldig sterkt på at det vil. Jeg tror det vil være et alternativ. Og noen ting passer til begge plattformer, og noen ting egner seg til det ene eller det andre.